Hei! Hjertelig velkommen til Pilates-trening. Dette er en time hvor vi jobber mye med kjernemuskulatur, mage- og ryggstabilisering. Vi skal jobbe litt med triceps baksiden av armen. Vi skal jobbe litt med rotasjon og bevegelse rundt hofteleddet. Og det som kan være fornuftig, det er etter denne timen å gjennomføre en av avspenningene. Det er en veldig fin avrunding på en pilates-trening. Hvis du trener pilates for første gang i dag, så trenger du ikke å forvente at pustingen sitter, for det gjør den stort sett ikke. Og det aller viktigste er at du fokuserer på hvordan du utfører øvelsene. Når du har kontroll på hvordan du utfører de, da begynner du å legge på pusten. Puster ut, kommer rolig opp. Siste strekken. Flytt bena dine ut til siden. Så langt ut som du kjenner at det er greit for deg. Vi skal få en strekk på innsiden av lårene. Puster inn, kommer opp. Og på utpusten lener du deg fremover. Prøv å skyve baken litt ut bak deg. Fortsatt slapper av i nakke, skulder. En til. Hold benet ditt her oppe. Pust inn, senk baken ned. Og puster ut, skyv hoften opp. Puster inn, kommer ned. Puster ut, skyver opp. Fire til. Siste gang. Pust inn, kom opp og hold. Puster ut, kommer ned, men ikke helt inntil. Så pendler du. Puster inn, kommer frem. Puster ut, kommer bak. Hold overkroppen din helt i ro. Stram i magen. To til. Og puster inn. Puster ut, kommer opp på alle fire. Puster inn, sett tærne dine i gulvet. Puster ut, strekk knærne. Press hælene ned mot underlaget. Sete opp mot taket. Press brystet inn mot lårene og slapp av i nakken din. Et par pust her. Og vi har tempo. Bra. Nydelig jobbing. Som sagt, hvis du ønsker en litt rund avslutning på timen, så benytt deg av avspenningen. Ellers så håper jeg det ikke er så lenge til vi ses igjen. Tusen takk for treningen.